Hola amigos! Søndag 12. januar 2014. En overskyet dag i Merida. Litt mer skyer enn det vi liker da. Jeg håper at det ikke blir verre. Regn har vi jo ikke lyst på. Men det er jo relativt mildt, og rett bakom der er solen, som bare kunne kommet seg fram. Ha en fin dag, det har vi tenkt å ha, til tross for at vi savner solen. Avslutter med et bilde av skyene sånn som vanlig.